Hei, og velkommen til Sannhetsministeriet med meg, Dag Sørås. I ukas sending så skal vi blant annet snakke om rehab, hvitvin og den digitale økonomien. Men først... Strange fruit hanging from the poplar trees. Denne uka så var det 100 år siden sangen Billie Holiday ble født. Og Dagbladet valgte å hylle og referere til hvor rusa hun var da hun opptrådde på Colosseum Kino i Oslo i 1959. Dagbladets journalist siterte Olav Angels bok Digg fra 1970, som også skriver at da hun sang Strange Fruit, tømte hun svovelsyre rett inn i hjernecellene våre, mens hun svaia i fotsid kjole under prosjektørlys av kald melk. Jeg synes personlig det høres ut som en ganske bra kveld, men Billie Holiday sitt tragisk historie sier mye om det samfunnet vi fortsatt lever i. For Billie Holiday hadde et mildt sagt røft liv, og etter en oppvekst fylt med vold og misbruk så begynte hun å drekke hardt og injisere heroin for å takle smerter. Dette misbruket det fortsatte også etter at musikkarrieren hennes tok skikkelig av, og rykta om at det unge musikktalentet sleit med avhengighet spredde seg også til USA sitt føderale narkotikabyrå. Som forfatteren Johan Hari dokumenterer i sin bok Chasing the Scream, så var narkotikabyrået på denne tida ledet av Harry Anslinger, en notorisk rasist som ble sett på som ekstrem, selv av andre ekstreme rasister på 30-tallet. Han bestemte seg kort fortalt for å ruinere livet til Billie Holiday, fordi hun var en afroamerikansk dame som var opprørsk nok til å reise rundt og framføre sanger som, ja, blant annet nettopp anti-lynching-låta Strange Fruit. Anslinger, han sendte agenter ut for å fotfølge den unge artisten, og etter at en agent, som var kjent for å plante narkotika på kvinner for å så arrestere dem, arresterte Billie Holiday med narkotika hun insisterte var planta på, så begynte en lang rettsprosess som nesten knuste henne. Hun ble til slutt frifunnet, men som Harry Anslinger selv sa, så ville hun aldri bli like populær igjen. Flere år senere så kollapsa Billie Holiday i leiligheten sin, og ble fraktet til et sykehus på Manhattan. De som jobbet der nekta først å ta seg av, og fordi de kunne se at hun bare var en verdiløs junkie, men en ambulansesjåfør kjente hun igjen, og på det viset så ble hun etter hvert innlagt på et annet sykehus. Det var kronisk alkoholmisbruk som hadde ødelagt levra hennes, men da Harry Anslinger fant ut at hennes gamle erkefiende var innlagt, så sendte han igjen narkotikaagenter etter henne. Og de kom inn på sykehusrommet hennes og fant en liten mengde heroin på henne, og så fikk de raskt tatt ut tiltale, samtidig som de konfiskerte alle tingene hennes, inkludert bøker og radioen og sjokoladen. Og de festet henne også til senga med håndjern. De nekta henne besøk av venner, og hun begynte etter hvert å slite med heroinabstinenser på toppen av leverproblemene. Etter å ha fått metadon i 10 dager, så begynte formen hennes å ta seg opp. Men da fikk Anslinger stoppa den livsnødvendige hjelpa, og hun døde til slutt i sykesenga, bare 44 år gammel. Anslinger og byrået hennes var drevet av en blind forakt for folk som sliter med rusmisbruk, og de mente at en knallhard forbudspolitikk var den eneste rasjonelle måten å gå frem på. Ved en bok som kom ut 5 år etter Billie Holiday sin død, så skrev Harry Anslinger at hun var et offer for tiden hun levde i. Denne setningen er intet mindre enn ansvarsfraskrivelse og historieforfalskning i poetisk forening. Det kunne kanskje vært en slags karma i at Harry Anslinger også døde i en sykeseng, men han fikk nå den respektable alderen 83 år, og han gikk bort med alle sine kjære rundt seg. Så mye for kosmisk rettferdighet, altså. Men som Dagbladet skriver, så vil stemmen til Billie Holiday leve for alltid. La samtidig håpe den politikken som førte til hennes undergang lide en snarlig død, og at myndigheter kan begynne å se på folk som sliter, som folk som sliter, og ikke kriminelle. Jeg mener, de er kanskje gode til å synge i tillegg. Vi skal nå slå på til, ja, det er vel ingen overdrivelse å kalle han våres favorittlytter, nemlig Daniel Furre, som bor på en liten prikk av ei øy oppe i Nord-Norge som heter Træna. Han er en isolert og fascinerende mann, så vi skal se om vi ikke når han via Skype nå. Ja, god dag. Daniel. God dag. Du er jo våres, ja, kanskje favoritt, lytter. Tusen takk. Ja, det er vi som skal takke. Og grunnen til at vi ringer deg nå, jeg ble litt, fast vi er jo Facebook-venner, og det er så at du skulle inn på noe, en eller annen form for rehab i noen et par uker. Å, herregud, ikke det er en oppfordring. Er det ikke det? Nei, det er jo rehab, jo, det heter jo rehabilitering, men det er ikke akkurat noen avrustning jeg vil på. Men ok, hva er det du har gjort? Hva er det du prøver å vende seg av fra? Ingenting egentlig. Saken er den at jeg er tydeligvis litt overvektig, så jeg skulle få litt tips om vektnedgang og trening egentlig. Ok. Og det er faktisk litt artig, fordi at
når du kommer inn der, så skal du ha en legetime. Alle skal ha en legetime. Og, ja. Hvor du blir vegg og måte. Hva det skjer nå? Ja, det der helvetes min, det jo nesten, det jo faen det storm. Ja, det det åpenbart. Jeg håper du holder deg fast, Daniel. Skal være glad du litt tung nå. Ja, men jeg begynner å gå ned i vekt, det som problemet. Ok, men ta meg gjennom en vanlig dag på den rehabiliteringssenteret ditt da. Du står opp, har frokost klokka 8. Hvordan maten der da? Å, faen. Saken den at jeg et ikke vanlig mat på grunn av en sykdom. Jeg har lang historie, så jeg spiser egentlig ikke vanlig mat, men det jeg har forstått på andre at maten ganske god. Ja, hva du spiser da? Jeg vet ikke hvor mye tid du tilbringer på apotek, men det små flasker som heter Nutri-drink fra apoteket som brukes til, vanligvis brukes til idrettsutøvereier til folk som skal gå ned eller opp i vekt, og jeg lever. Får jeg på resept. Du kan ikke spise mat, er det det du sier? Ja, det det jeg sier. Alt, eller flyta, alt som ikke flytende får jeg ikke gi meg. Vanskelig å forklare, jeg forstår det ikke helt selv. Så ingen sushi? Ingen sushi, nei. Ok, så lenge det flytende føde, så går det greit. Ja da, kaffe, pills, you know it. Ok, men hvordan klarer du å bli overvektig hvis du kun drekker Nutrilett? Satan, du. Igjen, et godt spørsmål. Ja, hvor mye har du gått ned? Skal vi se, jeg var 90 kilo til jul, nå... 90 kilo, sier du? Det høres jo ikke... Jeg veier 5 kilo mer enn deg. Jeg er 1,60 i dag. Ok, nå føler jeg meg bedre igjen. Takk, Daniel. Jeg ikke noe ekspert på BMI, men da skjønner jeg at det et eller annet som måtte gjøres. Jep, så... Men du, vi hører jo at du i ferd med å blåse bort i bakgrunnen. Hvordan går det med båten? Jeg jo faktisk... Hyggelig at du spør, det går faktisk bedre. Jeg vet ikke om du har fått med deg at fylkeskommunen fikk en ny samferdselsleder, og siden da har ting gått fremover, så vi har jo hatt store aksjoner overalt, så jeg tror trena i fellesskap har gjort mye for at det her skal gå bra. Men går båten i dag? I dag? Nei, ikke faen. Ikke den? Den nekter å gå med på. Jeg skal reise i morgen, faktisk. Jeg er skeptisk. Jeg skal reise i morgen. Jeg håper alt går godt videre med både vektnedgang og vind og båter og festivaler. Det var mye spennende å se frem til. Pass på deg selv. Ja, du også. Takk skal du ha. Den siste måneden har jeg nesten ikke drukket noe annet enn hvitvin. Og det gjelder liksom ikke. Jeg forbinder drekking med sene kvelder, bastante uttalelser basert på lite eller ingen forkunnskap, samt en generell revurdering av hva jeg gjør med livet mitt den påfølgende dagen. Men hvitvin, det noe annet. For det første nøyer jeg meg generelt med et par glass, som akkurat nok til å få meg ut av mitt eget hode, tilstrekkelig nok til at det føles som jeg hadde et avbrekk fra meg selv. Men jeg blir ikke full, jeg har herredømme over både kjeften og motorikken, og jeg er i seng før midnatt. Dessuten så sover jeg bedre enn jeg gjør i edru tilstand, og jeg våkner opp i relativt strålende form dagen derpå. Ingen dehydrering, ingen skallebank, ingen kosmiske skrik etter hjelp til et meningsløst univers. Bare grei form. Verden smiler til meg, og jeg smiler kanskje ikke tilbake, men jeg kjefter i det minste ikke. Jeg aner ikke hva det er som foregår her, men jeg liker det. En del av meg ser nok fortsatt på denne druedrekken som noe så modent og sofistikert at jeg nesten vokser på å delta i en så besteborgerlig affære som vinkonsumering. Jeg kan lese i bok mens jeg nipper til vin, og det funker liksom ikke på samme måte med vodka. Men ikke at jeg har noen form for peiling på vin heller. Pris og alkoholinnhold er det eneste jeg sjekker for et innkjøp. Og jo høyere på begge fronter, jo bedre. Ikke sant? Ekstra bonus er det hvis ordet fruktig nevnes på boksen. Da slår placeboeffekten inn for fullt, og jeg innbiller meg at det er helsekost jeg går til innkjøpet. Så jeg drikker vin, men jeg rører nesten ikke alkohol. Jeg er praktisk talt rusfri. Jeg er en juventegutt. Jeg kunne vært beste kompis med Christer Falk. Hvitvin, altså. Det er en type hvit måne som jeg kunne blitt vant til. Da har vi fått besøk av Ståle Økland. God dag. Takk. Du beskrives som en norsk trendanalytiker, fremtidstenker og forfatter, og du er utdannet inn sosiologi, historie og tysk. Det er en rød tråd her.
Ja, det jo en slags rød tråd. Jeg veldig fascinert av endring. Ja. Jeg synes det liksom en stikkord, så endring og fremtid. Paradoxalt nok kanskje at jeg jobber med fremtidsspørsmål når jeg har studert historie, men på andre siden så kan du si at det var mye enklere å studere historie enn å jobbe med fremtid, fordi fremtid er veldig uforutsigbart. Mm. Mens historien, den er på mange måter lagt den, så det blir som å være, som å sitte i en fotballkamp og diskutere den etterpå. Ja. Det kan alle være med på, det er mye vanskeligere med fremtid. Men du er her for å snakke om den nye boka di som heter Datacrash, hvorfor den digitale økonomien ikke virker, som har fått både fin omtale og ja, det har vært en anmeldelse og omtale i danske medier. Det er ikke helt vanlig. Nei, Berlingske ga 5 av 6 stjerner, så det var veldig stas. Absolutt. Mm. Du, vi må nesten starte med det helt grunnleggende. Hva er den digitale økonomien? Digital økonomien handler om at veldig mange av de fysiske produktene som vi tidligere kjøpte, de er ferdig med å bli digitale. Og så handler det om at vi er noe mer og mer koblet opp mot internett, enten vi er på jobb eller hjemme. Og veldig mye av det vi gjør i hverdagen, det kommuniseres gjennom internett. Og det er såpass nytt for oss, og såpass annerledes i forhold til den gamle produksjonsøkonomien, at jeg hadde lyst til å prøve å finne litt ut om selvfølgelig fordeler, men også noen ulemper som følger med, og noe som ikke rett og slett har lært oss til å takle ennå. Mm. For å få terminologien under kontroll, et ord som går igjen i boka er jo stordata. Kan du forklare hva det er for noe? Ja, stordata er egentlig ikke noe nytt i den forstand, annet enn at teknologien gjør det noe mulig å ta store datamengder og sortere og behandle det, som var vanskeligere før. Og det gjør at en med hjelp av såkalt algoritmer da, kan finne ut både hva meg og deg tenker omtrent, og hva vi kjøper og hva vi handler, kommer sannsynligvis til å handle, kommer ikke til å handle. Og det brukes i noen tilfeller positivt, i den forstand at du kan bruke det til å finne ut for eksempel Hvis en epidemi skulle spre seg, så kan du bruke stor data til å kunne anslå hvor den kommer til å treffe. Men det kan også brukes i etterretning og av folk som vil snoke og finne ut hva du egentlig holder på med. Og den siste siden, den bekymrer meg. Mm. Kan du forklare hva Solow-paradoks er for noe? Ja, Robert Solow, han var en Nobelprisvinner, og han påpekte vel allerede i 1989 at du kan se dataalderen overalt, bortsett ifra i produktivitetsstatistikken. Sånn at det han på mange måter pekte på, er jo litt det jeg også peker på i min bok, det at det ser flott ut på overflaten, og det tilsynelatende skjer mye utvikling. Men det er ingenting som man klarer ikke å lese av dette i produktivitetsstatistikken. Man klarer ikke å se at den digitalisering som har kommet har gjort oss veldig mye mer produktive. Faktisk så var veksten i produktivitet og økonomisk vekst var større før digitaliseringen startet. Og så er det jo mange grunner som spiller inn når en skal måle disse tingene, men det er foreløpig ingenting som tyder på at vi har blitt mye, mye mer effektive av dette. Men at det enkelte bedrifter kan bli det, det skal jeg nok undervurdere, men samfunnet som helhet klarer en ikke å se de tallene, og det var det Robert Solow også allerede den gang påpekte. Mm. Ja, du spør jo også om vi paradoks sagt nok også er blitt mindre innovativ. Ja, så tenkte jeg liksom hvordan, hva en fant opp mellom 1850 og 1920 for eksempel. En fant opp lyspæra, en fant opp bilen, flyet, sant? Altså en bygde ut jernbanen, en fant ut at bakterier var farlige, en fant opp røntgen. Det var en ekstrem innovasjon i den perioden der, og en person ville ikke kjent seg igjen som levde i 1850 hvis du hadde puttet den inn i 1920-tilværelsen. Hva har vi funnet opp de siste 40 år? Og bilen går stort sett like fort som han gjorde før. De er blitt litt sikrere, bruker litt mindre bensin. Jo da, fly og kan du si det samme, det er digitalisering som har mange måter vært vår innovasjon, men hvis den lurer på liksom om innlagt vatten var en større oppfinnelse enn en smartphone, så kan du jo ta den med deg ut på en utedo i vinternatt, og så se hva du savner mest, om det er innlagt vann og strøm, eller om det er Facebook-mobilen. Så vi er faktisk ikke så innovative som vi tror vi er, og det er litt interessant. Og en kan jo også stille seg spørsmål, gjør en del av den teknologien oss noe mindre innovative, fordi at i veldig stor grad så lever vi nå på den innovasjonen som ble skapt før. Mm. Og veldig mye av den teknologiske innovasjonen som skapes ofte av nød, altså det er kaldt, vi må få varme, det er mørkt, vi må få lys. Mm.
Så litt av utfordringen fremover blir jo å peke ut de tingene som teknologien skal hjelpe oss. Og der mener jeg at for eksempel grønn teknologi kommer til å bli viktig. Mm. Og der er jeg optimist. Der tror jeg at teknologien kan hjelpe oss. Hva er ditt synspunkt på digital valuta, sånn som bitcoin for eksempel? Ja, det er jo en av de utfordringene som skattemyndigheten i hvert fall sier at dette her klarer vi ikke å gjøre så mye med, når vi vet ikke hvordan vi skal forholde oss til det, det er såpass nytt. Og det er en litt skummel utvikling, og det er en utfordring på samme måte som jeg synes det er skummelt at det er så lett å flytte penger i dag med hjelp av den digitale verden. Og det gjør for eksempel at noen av de store selskapene, de store teknologiselskapene, betaler nesten ikke skatt. Nei. Altså de flytter hovedkontoret sitt til et skatteparadis, og så driver de da og flytter på penger og sånn, uten at det er lett for den nasjonale skattemyndigheten å kontrollere det. Og det er et stort paradox, synes jeg, at California, som jo er en av de delstaterne som har noen av de mest lønnsomme teknologiselskapene, holdt på å gå konkurs, altså hvordan skal det være mulig? Der har vi ingen løsninger per nå. Jeg leste en plass at California bare har ett år til med vann igjen, og jeg vet ikke om det er noen digital løsning på det problemet heller. Men du, jeg har sikkert et ganske sånn romantisk syn på hacking, fordi jeg forbinder det først og fremst med Anonymous og Wikileaks og sånne ting. Men du skriver at hacking årlig gjør økonomisk skade til en verdi av 3 norske statsbudsjett. Ja, det gjør det. Sånne ting er ofte litt vanskelig å måle, men det er ting som tyder på det, og de som har forsøkt å måle det. Det som jo er litt utfordringen med den type kriminalitet, det er jo det at det er usynligt. Altså, jeg mener, igjen tilbake til for 100 år siden, så kunne du, altså da kom Billy the Kid inn i en landsby, og så begynte han å skyte rundt seg, og så stakk han av med noen penger, noen hester, og liksom du kunne se det, og du kunne liksom på mange måter, så var jo politiet svaret på de utfordringene den gangen, og den ideen levde den i hele veien opp til 90-tallet, der en liksom bare, det kulminerte med at New York vel putte en politimann på hver gatehjørne. Men denne hackingen og disse her tingene her, de ser du ikke. Og det er jo også litt sånn interessant å se hvordan det har utviklet seg, for jeg husker når Nigeria mailene kom, at folk liksom skulle du hadde vunnet 10 millioner, du skulle bare overføre bankkontonummer og sånn. Da bodde vi i Sandnes, og da ringte kona min ned til lensmannen i Sandnes og sier at nå er det, dette her var, nå har vi blitt forsøkt svindlet, og lensmannen i Sandnes sporenstreks sa at dette skulle han se på med en gang. Mens nå er det en knapp for rapportering. Nettfesk. Ja, nå kan du jo ringe til lensmannen i Sandnes og spørre om han har lyst til å se på den tingen i dag. Men han er mer eller mindre kapitulert og gitt opp, og det er det heller ikke noe. Vi har ikke noe svar på de tingene. Hvordan kan han gjøre det? Nei. Du, bakerst i boka di så har du et sitat fra The United States Review i 1853 som sier at maskineriet vil utføre alt arbeid, automater vil styre alle aktiviteter, og de eneste oppgavene for den menneskelige rase vil være å elske, studere og være lykkelig. Det er vel fortsatt lov å håpe? Ja, det er lov å håpe, men det var på mange måter veldig betegnende for den tiden, det at teknologien løste veldig mange av våre problemer. Folk fikk lys i husene sine, folk fikk innlagt vatten, folk fikk strøm, folk fikk seg en bil, ikke sant? Altså, hverdagen ble mye enklere på mange områder, og i den optimismen der så han jo for seg at dette skulle vokse mer eller mindre inn i himmelen. Nå ser vi at der kommer noen utfordringer også, følger med på kjøpet, og derfor synes jeg det sitatet var herlig, fordi at det viser jo en ubetinget optimisme, egentlig, som er litt vanskelig å få øye på i dag. Da. Du, tusen takk for at du kunne komme, Ståle Økland. Takk. I februar gikk Fremskrittspartiets nordnorske sjarmbombe og intellektuelle alibi Jan Arild Ellingsen ut og sa at om regjeringen blir tvungen til å ta tilbake noen av asylbarna som var sendt ut av landet i strid med avtalen som FRP selv hadde godkjent, så ville det være en kniv i ryggen på partiet. Og ikke nok med det, Ellingsen la til at det ville være å korsfeste justisministerens politiske ståsted. Det er sterke ord. Selv Jesus fikk ikke en kniv i ryggen før han ble korsfestet. Spol frem 2 måneder, og den påståtte mutileringen av Fremskrittspartiet er visst nok et faktum. Under en sedvanlig, sjelløs, anspent og tidvis flau pressekonferanse denne uka, så kom det frem at de aktuelle asylbarna har rett til å få sakene sine prøvd på nytt.
Justisministeren var selv til stede under annonseringen, og tok korsfestelsen av sitt politiske ståsted med den distanserte arrogansen vi alle har lært å elske han for. Han valgte heller å fokusere på innstrammingen i familiegjenforening som FRP har fått igjennom, noe han så ut å være godt fornøyd med. For å sitere han direkte så sa han «Vi ønsker å forhindre bigami, rett og slett». Og alle bigamihaterne i Norge pustet antageligvis lettet ut. Men selv om FRP altså fikk noen innstramminger i asylloven som bandasje på sårene, så er jo vedtaken seier for de av oss som mener at grunnleggende menneskelig moral bør være en, om ikke avgjørende faktor, så er det minst en mikroskopisk del av våres asylpolitikk, i det minste når det kommer til mindreårige. Og vedtaket innebærer blant annet at 11 år gamle Shaima kan få saken sin prøvd på nytt. Hun ble sendt ut av Norge i november i fjor sammen med sin gravide mor og to yngre brødre, etter å ha levd 7 av sine 11 år her til lands. Utlendingsnemnda slo fast at opprinnelseslandet Jemen var trygt nok til at de kunne reise tilbake dit. Men alt er jo relativt, og i forrige uke så måtte hun og familien legge på flukt da deres nye nabolag i Jemens hovedstad Sana ble bomba av Saudi-Arabia. Noe som i seg selv var ganske ironisk da Norge har bidratt betraktelig til Saudi-Arabias angrepsarsenal. Mellom 2002 og 2012 så solgte vi nemlig våpen til det terrorfinansierende fundamentalistdiktaturet for over 650 millioner kroner. Norske myndigheter har heller ikke tatt seg tid til å uttale seg om Saudi-Arabia sine bombetokter, som for så vidt er forståelig nok, da det vel nesten ville vært på grensa til direkte uhøflig oppførsel om vi skulle begynne å blande oss opp i hvordan våres venner bruker leketøyene vi har solgt dem. Men nå mener jeg for aldri ikke å se sammenhenger og konsekvenser i norsk politikk, som blir jo bare sinne og rope etter forandring av. Dagbladet de påpeker at 9 år gamle Farida fra Afghanistan ikke kan få saken sin prøvd på nytt, da hun mangler 4 måneder opphold i Norge før hun vil ha rett til å få saken gjenopptatt. Farida sier til Dagbladet at «Jeg skjønner ikke hva folk her sier, jeg savner skolen min og jeg sitter inne hele dagen. Jeg er så glad i dere, og jeg savner dere». Farida skal i minst være glad for at de siste 14 årene med norsk krigføring i Afghanistan har brakt fred, frihet og demokrati til hennes nye hjemland. Konklusjonen er uansett at jeg er noe så uvanlig som relativt fornøyd med vedtaket som regjeringen har gjort med sine støttepartier om et spesifikt aspekt ved asylpolitikken. Nå kan man selvfølgelig sette spørsmålstegn ved hvor nobelt det er å utføre gode handlinger under tvang, men resultatet virker i det minste som et steg i mindre inhuman retning. Men igjen, kun på et relativt snevert felt. Og om vedtaket er en kniv i ryggen på justisministeren, så er han åpenbart for følelsesløst å merke noe. Baby, I'm dying. Yeah, I'm sick as a dog. I'll be dead in 6 weeks. I'm dying. Hallo, ja. Dr. Bergland. Det er meg, vet du. Du, vi har pratet med en lytter som... For det første så lever han på Nutrilett. Jaha. Det er alt han inntar. Ingen fast føde. Det kan det være sunt i lengden? Altså, man må vite det at... altså, sunt og sunt. Altså, hvis du får deg nok næringsstoffer og nok energi, så kan du nesten spise hva som helst. Det er jo en misoppfattelse det at man må spesialtilpasse kosthold og sånn, og ting skal være så veldig spesielt. Altså, vi er omtrent som rotter. Altså, vi spiser, så lenge vi spiser nok, så klarer vi oss ganske bra. Men hva er ditt syn på sånn avhengighet generelt? Jeg mener, vi snakker om rehabilitering. Tror du, er avhengighet noe biologisk, eller er det bare en rekke dårlige valg? Nei, man deler gjerne gjennom mellom fysisk og psykisk avhengighet, og når det gjelder fysisk avhengighet, så er jo det at du har tilført kroppen et eller annet stoff i så store mengder at... den vil etter hvert oppstå som en, på en måte, hva skal jeg si, en essensiell del av biokemien din. Da. Og det er en fysisk avhengighet, og så er det en sånn psykisk avhengighet som går med på det at du vet om en ting som er som du liker, og så har du lyst på det, men du, altså, du har ikke et sånn fysisk behov ved at det ubehager deg, men du har på en måte veldig lyst på det, du skjønner at dette her er digg. Ja, som internettporno og sushi.
Riktig. Ja, ok. Men fyllesjuka, er det den samme, er det det samme som foregår i kroppen som, som med, håper å si, heroinabstinenser da? Akkurat det med fyllesjuka har jeg ikke fått noen god forklaring på. Altså, det går liksom i forskjellige teorier, for at man blir jo fyllesjuk på forskjellige måter ut fra hva slags type alkohol man har drukket. Men en av teoriene går på det at når man drikker alkohol, så slås balanse- og likevektsorganet litt rande ut. Mm. Og du justerer mer balansen utifra synet. Det merker man jo at når man går, når man har ordentlig driting, så setter man sikte på et eller annet i horisonten, og så går man. Mm. Det er liksom ikke så justert av likevektsorganet ditt. Så etter at det her er satt ut, så tar det litt tid før det kommer inn igjen, og når man da er edru egentlig, og våkner, så er fortsatt dette likevektsorganet satt ut, og da får du en beskjed om at et eller annet er gærent, og så blir du kvalm. Mm. Du, det her er et helt seriøst spørsmål. Hvorfor blir jeg mye mer kåt når jeg fyller syk? Det her er nok merket til at det er noe som går igjen. Det har jeg ikke noe godt svar på. Oh, ja, okay. Kjenner du andre som har det på samme måte? Nei, det er det første gang jeg tar det opp, egentlig. For meg selv også. Det bare slo meg plutselig. Ja, nei, kanskje jeg er litt sånn selv. Det er jo mulig det, altså. Ja, nei, men det ser du. Hver gang jeg prater med deg, så ender jeg opp med å bare finne et eller annet nytt aspekt med meg selv som jeg må jobbe med. Ja, det er sånn jeg rekrutterer pasienter. Så, du er dyktig på akkurat, ja. Det er sånn jeg jobber. Jeg må gi deg et eller annet om du plages med, som du kommer til meg for å fikse, vet du. Du er en god businessman, Jonas. Jeg er det. Ja. Nei, men takk for praten. Vi hører snart igjen. Det var det vi fikk tid til denne uka, folkens. Som vanlig, takk til de av dere som gidder å gå inn og gi oss en rangering på iTunes. Abonner gjerne på podcasten også. Der finner dere også det uavkorta intervjuet med Ståle Økland. Legg igjen spørsmål eller kommentarer på Facebook eller Twitter. Og i mellomtida, som vanlig, jeg vet ikke, bomb et asylbarn tilbake til Norge. Men ta nå også utvikle en avhengighet. Lev litt, folkens. Ta en Nutrilett for mye. Først og fremst, dere ikke gjør verden til et perfekt sted, så høres vi igjen neste uke.